Vi må bli sterkere for å slå Leon, ikke sant, Gengar? Jeg skal fange alle typer Pokémon som finnes, til og med Mew! Kom, Ivy! La oss finne vår egen vei! Team Rocket sirkler rundt, raskere enn lyn! Hva er det du er så redd for? Velkommen til en verden av eventyr! Nå har vi sjansen til å vinne! Goking er til stede! Pikachu, bruk Thunderbolt! Vi satser stort! Gigantic!